At vi fortsetter der vi slapp sist. Ja. Og da vi i profeten Zakarias i det fjerde kapitlet. Og det jo dette vidunderlige bildet som vi finner i gjennom Bibelen i det gamle testamentet som har med lysesagen å gjøre, og i det nye testamentet som har med de syv menighetene å gjøre, og som har med menighetens virke å gjøre. Gjennom disse 2000 år, så er det en lysesdagen, og det er et stort bilde. Tusen hjertelig takk for offeret som er samlet inn, og det skal jeg forvalte på det beste målet. Skal stå til regnskap for Herren en dag, og gjøre regnskap for de han har satt oss til å forvalte. Det skal vi alle sammen. Pris til Herren. Vi er til å se at det er så mange her på møte i kveld, og vi gleder oss sammen. Vi leser Bibelen at Jesus satte daglig i tempelet og lærte. Han satte daglig i tempelet og lærte. Og
Det hade varit fint om man var ense dag kunde sitta i mitt och ditt tempel, i en ja. Tempel. Att han kunde få ett säte in i ditt mitt tempel, inte bara som en dag en sjelden gång, men att han dagligen kan sitta i tempel. Ja. For det resten av det noe mer å lære, noe som vi trenger å vite. Ja. Jeg kan bare, vi må lese litt fra Bibelen og bare lese 2-3 vers der. I Zakarias 4. kapitlet, sist så leste vi hele kapitlet. Så kom englen som talte med meg igjen og vakte meg, liksom en mann vekkes av sin søvn. Og han sa til meg, hva ser du? Jeg sa at jeg ser en lysestake som helt igjennom av gull. Med sitt oljekar på toppen og sine 7 lamper, og med 7 rør for hver lampe som på den. Og 2 oljetrær står ved siden av den, et på oljekarrets høyre side, og et på dets venstre side. Og ja, jeg tok til ordet og sa til englen, som talte med meg, hva er dette, Herre? Og englen som talte med meg svarte, vet du ikke hva dette er? Jeg sa, nei, Herre. Vi kan bare stoppe der. For dette er en vidunderlig innledning på dette femte synet som profeten hadde, hvor han altså ser noe og forstår ikke selv helt hva det er han ser. Og sånn kan det jo være at vi trenger en dypere forklaring. Det var sånn som Hoffmannen som satt der på Gaza-veien og leste Bibelen, leste Esaias, og i det 53. kapittelet, som vi synes kanskje er enkelt å forstå, en mann som ble såret for våre trelser, knust for våre misgjerninger, straffen ble lagt for ham, for at vi skulle fred, og vi hans sår, har vi fått legedom, og vi sier, halleluja, pris Gud, det er jo Jesus. Men det skjønte jo ikke den fyren. Han hadde jo aldri hørt det forkynt. Og sa, hvordan kan jeg forstå sånne ord, uten at det er forkynnere som har lys over ordet? Og da er det at Gud sender en mann til sånne mennesker. Er det en eller annen som er uttalt av Gud til å få del i guddommelig åpenbarelse, så slipper du å sitte og klø deg i huene fra Jerusalem til Gaza. Men Herren sender en eller annen som vil da veilede deg til hele sannheten. Og jeg gir mitt lille bidrag, og jeg trenger mennesker som også bidrar til meg og gir meg det som jeg trenger til å få vite. Så står det at når han våkner sin søvn, så fikk han se. Og det er sånn som det er, at mange troende ser ikke noe, fordi de sover. Men derfor trenges det det som kalles vekkelsesmøde, for at vi kan våkne opp, så vi kan få se noe. Og her er det at han får se dette. Så sier han, jeg forstår det ikke. Nei, Herre, det skjønner jeg ingenting av. Så begynner Herren å forklare for ham det, og så plutselig så ser han noe nytt. Han ser 2 oljetrær, som står ved siden av denne lysestaken. Og så lurer han på, hva i livet er det for noe? Så jeg tok andre gang til ordet og sa, hva er dette for noe? Hva er de 2 oljetrær? Så om du har fått se deler av sannheten, ikke hele, var ikke lyset var hele, så leser du videre og tenker du, hva er det som kommer nå da? Hva menes med dette her? Hva sammenheng er det mellom det og det som jeg just leste? Hva sammenheng er det med lysestaken og 2 trær? 2 oljetrær. Så sier han til dem, vet du ikke det? Vet du ikke det heller? Han sier ikke hva det er da, det er ikke noe bevegelse. Men han sier til, vet du ikke hva det er for noe? Så sier han, nei, Herre. Nei, nei, Herre. Det er godt at Herren godtar at vi kan si et nei av og til. Bare vær ærlig nok til å si, nei, det skjønner jeg ikke. Det diskuteres blant de troende, hva er det, og hva er det, og hva er rett, er det rett, eller er det rett? Da lønner det seg å gå rett til Herren, som sender deg rett inn i ordet. Eller som sender deg til en forkynnelse, som er åpenbarelse over hva ordet innebærer, og som gir en forklaring på det. Nå er det dette med lysestaken, at vi trenger dette lyset. Jeg vet ikke hvor langt det kom sist, jeg hadde noen notater her. Men nok om det. Vi trenger i hvert fall åpenbarelse over det profetiske ord. Vi vil ikke se sannheten i det profetiske ord før at lysestakene, før Guds lys, salvelsen i lysestaken, oljen som er drivkraften til dette lyset, som er det som får det til å lyse. At vi ser det ikke før vi får den. For han sier, vet du, til Peter sier det, at dess mer må vi akte på det profetiske ord, som er lik et lys, som skinner på et mørkt sted. Det skinner på et mørkt sted.
inntil dagen bryter frem, og morgenskjernen går opp i deres hjerte. Så er det altså en dag som det lys som ligger skjult i profetordet. Det ligger skjult, det lyser på et mørkt sted, men det ligger skjult i profetordet. Og de skjønte du ikke. De skjønte du ikke. Når Jesus gikk frem, så plutselig så sier han, i dag har jeg tent lyset i det ordet. I dag har dette skjedd. Dere har bare sett det i bokstav. Dere har sett det i bokstavfigur, men nå ser dere det i virkelighetens verden. Ja, at det som, at ordet blir kjød, ordet blir virkelighet. Og så ser de, ja, visst ja, det er sånn det skulle forstås. Her er altså min far og min bestefar og min oldefar, tippoldefar, tippoldefar. De har satt og lest dette ordet uten å skjønne en millimeter av det. Og så kommer plutselig Jesus, og så setter han lys over det. Og så sier Peter at vi må vite det profetiske ord som lyser når tiden for det er inne til å lyse. Prisvære. Ja da, der er stjerner langt der ute i universet. Milliarder og milliarder av lyser borte, det er jo ufattelig. Det er en med så mange nuller bak at du kan ikke ta og telle nullene engang for å få frem til antall lyser som det ligger disse stjerner bak. Og så oppdager astronomene, så oppdager de at der kom en ny stjerne frem. Det er jo ikke hver dag, men sånn av og til og innimellom så dukker det opp en ny stjerne. Det er ikke en ny stjerne, det er bare at lyset fra den stjerne hadde ikke nådd jorden før nå. Så det har vært milliarder av år på sin vandring gjennom universets mange, mange dyp, og så når det frem til jorden. Og sånn er det ikke milliarder av år, men det er tider som har gått frem, tider og timer, som er fastsatt for det profetiske ord, og så kaster det lys over det. Du vet, Esaias, han taler om Satan i det 14. kapittelet. Og Satan, han hater det profetiske lys når det kastes over ham. Når ordets lys avslører hvem han er. For han vil aldri presentere seg for en eneste menneske. Han kommer ikke til ungdommene som kaster seg ut i synden og verden og rus og forvirring. Han sier ikke til dem at, hvem han er. Han sier ikke, hallo, her kommer jeg vil hilse på deg. Jeg er tyven, morderen og røveren. Og langt ifra. Han sier, jeg er veien, sannheten og livet. Og mange biter på det. Og så tror de, skal jeg vite, få tag i liv og få noe ut av livet, noe livet, så må jeg følge røsten fra han, og så oppdager de for sent. Det er bare Jesus, det er bare ordet som kan identifisere hvem Satan er. Ja. Men da er det at Bibelen, man skal huske, vi taler om profetiske ting som om profetene så ting fremover i tiden. Og det er jo sant. Profetisk, at det er fremover i tiden. Ikke sant? Men profetordet er også det vi kan kalle retroskopisk. Det er noe som går tilbake. For hvordan kan du jobb vite hvordan det var når Gud skapte verden? Hverken du var her, eller jordkloden, eller noen av universets mange stjerner og barn og barn. Hvordan kan du vite at morgenstjernen jublet og Guds sønner ropte av fryd? Når du skapte jorden, hvordan kunne du vite det? Jo, for Gud førte ham ikke fremover profetisk, men tilbake. Når Moses for eksempel skriver om Adam som ble dannet av jorden, så var du der og så på det, Moses? Nei, men Gud åpenbarte det som skjedde lenge før min tid. Skjedde det. Ikke sant? Og sånn er det at Esaias sier om Satan. Og Esaias 14 og Esekiel 28, la meg bare sitere et par av de ordene. Her er Esaias 14. Hvor er du ikke falt ned fra himmelen, du strålende stjerne? Du Lucifer. Ikke sant? Du Lucifer, du strålende stjerne, du morgenrødensen. Altså han som ble mørke, og bare mørke, og løgn, og ingen løgn, det er ikke sannhet i han. Han er løgnens far. Men han var ikke det. Han var i opprinnelsen en strålende stjerne, du morgenrødens sønn. Det var du som sa i ditt hjerte, til himmelen vil jeg stige opp, høyt over Guds stjerner, høyt over Guds engler, høyt over Guds stjerner. Ikke sant? Vil jeg reise min bolig, jeg vil gjøre meg lik den høyeste. Han sa jo ikke her at jeg vil avsette den høyeste, men jeg vil skape en andre person i guddom. Jeg vil gjøre meg lik den høyeste. Og etter hvert så har de fått ikke mindre tre som skal være like. Men her sier han, jeg gjør meg lik den høyeste. Nei, sier åpenbarelsen sånn til
til Satan. Nei, til dødsriket skal du støtes ned til hulens dypeste bunn. Og i Esekiel 28, i Eden, Guds hage, bodde du, kostbare stener dekket deg, du var en salvet kirub med dekkede vinger. Alt disse tingene har vi talt om, skal ikke gå inn noe mer i detaljer på det. Men altså, det som vi leser her, og også det som når Moses får åpenbaring om at der var to mennesker i verden, det var Adam og Eva, og de står der, og så kommer slangen. Ikke noen krypende hoggorm eller pytonslange eller kobra, ingenting sånn. Men der kommer altså, der kommer det som kalles senere i Bibelen, den gamle sangen. Det var Satan som møter opp, den fallende djevel, han møter opp. Ja. Og han vil overta herredømme over mennesket. Ja. Og hvor mange ganger har vi ikke nettopp talt om den tilbake, den episoden der. Mm. Så sånn er det med det. Så sier Jesus, så sier Herren i sin velsignelse, han forbanner jo slangen. På din buk skal det krype støv, skal du ete, og så videre. Men han sier til kvinnen at din ett skal det komme hjem, som skal knuse slangens hode. Ja. Din sed, din ett, skal knuse slangens hode. Ja, det tror jeg var inne på, jeg vet ikke om det var sist bibeltid, men jeg var inne på det for en tid siden i et møte, at det er noe av det mest lengst levende løftet som fantes når Jesus stod her. Det var jo altså 4000 år gammelt. Så plutselig så er det at det lyser i det gamle profetordet som Eva fikk. Plutselig så lyser det i det. Ikke sant? Og da er det at Jesus kommer. Det er Jesus kommer, har David sett. Ikke sant? Så kommer Jesus i sin åpenbarelse. Så alt det som Gud åpenbarte i skapelsen, det lå mørk over det store dyr. Guds ånd hvilte over vannene. Da sa Gud, bli lys. Det er det første vi hører at Gud sier i Bibelen. Bli lys. Det er aller det første. Det er å få lyset på. Og det lyset som jeg nå holder på å preke litt om i lys av lysestagen, eller lysestagen i lys av Guds lys, det kom på Guds befaling. Det er heller ingen menighet som kan fremstå uten på Guds befaling. Hvis menigheten lysestagen som bringer lyset fra Gud, så er det bare Gud alene som kan si bli lys. Det er ingen prest som kan ordinere en pastor til å si bli lys. Det er bare Gud som kan det. Det er ingen pastor som kan innsette og lage en mer dannet kirkesamfunn. Det er bare på Guds ords befaling. Tenk oss å sitte ved Jesu føtter, sånn som de satt på den tiden, og som vi må sitte her i kveld, sitte ved Jesu føtter, og så at han skrur på en bryter, og så overbevares ting. Det er menighets og menighets tjeners oppgave, det er å være med å formidle det guddommelige lys. Amen, ja. Formidle lyset. Det er sånn som det er, og så å fordele i åpenbaringen. Og tør vi i vår tid presentere lysesangens lys? Tør vi i vår tid presentere det lys som gjelder vår tid? Ja. Jo, vi alle mener det kan presentere Johannes 3,16, så har Gud elsket verden at det ga sønne enbånd. Ikke sant? For den som tror på ham, det kan alle presentere. Men tør vi presentere endetidens skriftsteder som kaster lys over frafallet i vår tid? Ja, visst, og krigen i Ukraina og gongkrig og sånn. Men jeg tenker på det frafall som Bibelen beskriver, som vi lever midt oppi, at mange skal falle seg fra troen i det de holder seg til forførende ånder og djevelens lærdommer. Tør vi presentere hva de er og hvem det er som representerer de, som fører menneskene bort ifra den opprinnelige lysestage og over til de menneskeproduserte tankene og ideene. Ja. Ja. Det koster jo noen ting, så man kan jo bli redd av mindre. Så, for det er bare ord som kan fortelle om disse tingene. Guds ord, det er veien, sannheten og livet. Ja, pris det her. Så vi må ikke være redde. Bibelen sier jo at den ånd som er i oss er sterkere enn den som er i verden. Ja. Vet, han fikk høre drengen til profeten Elisa, han sa at de som er med oss er flere enn de som er med dem. Ja. Vi har en hel hær av himmelens engler, de som var tro den gangen djevelen falt, Lucifer falt og rev med seg. Man har grunn til å tro det som Bibelen sier, bare en tredjedel av himmelens engler. En tredjedel av himmelens engler, de rev han med seg.
Men det to tredjedeler igjen, som på vår side. Og de alle sammen, hva er de engasjert i? Hva er de engasjert i? De er ikke engasjert i å stå modell for en eller annen kirkekunstner som skal lave en engel som skal henge og dingle på talestolen i kirka. Det ikke det som deres oppgave. Bibelen sier at de er alle sammen tjenende ånder utsendt til de som skal arve frelse. Og det skal jeg si at bare med oss som sitter her i kveld, og de som er troende i vår tid, det er mange, mange, mange uten oss selvsagt, men alle de, ja, da har englene full jobb. Vi lever i den tid at du skal berges til den evige frelse og gå trygt over floden inn i staden, at han som har begynt den gode gjerning, at han skal fullføre den, ja, da trenger vi virkelig trofaste engler som tjener noen til de som skal arve frelse. Isaias vers, kapittel 60, vers 2, sier, se mørket, mørket dekker jorden og munnfolkene. Mørket dekker jorden og munnfolkene. Så kommer det et men. Men over deg skal Herren oppgå. Over deg skal hans herlighet åpenbare seg, herlighet åpenbare seg. Og folkene skal søke ditt lys og konger til dens glans, til den glans som er gått opp over deg. Han taler altså at vi står frem som noe i motsetning til hele verden som ligger i det onde, som ligger mørkdekk og jorden og munnfolken. Men dere er ikke den kategori mennesker, dere er lysestage mennesker som er med og formidler den glinsende olje, pris til Herren. For vent, han sier det i kapittel 4 som vi leser fra Zakaria, sier han i det 12. verset, hva er de to oljerenner tett ved de to gullrenner som strømmer, som gullet strømmer ut fra? De to gullrenner som gullet strømmer ut fra. Ja, er det gull som renner ut i lysdagen? Nei, oljen i Herrens språkbruk her, det kaller han gull. Det er gull. Det er ikke noe hvilket som helst drivstoff som er oppfunnet, holdt jeg på å si, av mennesker. Men det er det rene, åndelige, himmelske gullet. Gullet, det er himmelens metall. Gullet er himmelens metall. Hvis du vil studere gull, så må du komme til himmelen, vet du. Det er jo der som staden er gull. Halleluja. Ja. Så det er sånn at han sier, ditt lys skal folk søke til. Den glans, den shekina, den herlighet av dette lyset som stråler over deg, det skal åpenbares, priser Herren. Ja da, så det er sånn, de undrer seg over disse disiplene. Der er en flokk av Jesu apostler og disipler som reiste fra sted til sted, og de religiøse konstaterte bare en ting. Det disse holder på med i den menigheten der, det hadde de ikke lært av noen av oss. Vi har aldri sett dem i vår bibelskole. Gamaliel, hadde du ikke dem? Nei, jeg hadde ingen av de der første Jesu apostler som han valgte ut. Han valgte ikke ut noen ifra tempelet. Han gikk ikke til noen av de læresetene, til rabbinerne, overrabbiner og alt det som var på den tiden. Han gikk ikke til noen av dem, men han gikk ned til noen fiskebåter, til noen mislykka fisker som ikke engang var såpass fiskere, ikke hadde fått fisk. Han går ned til de og sier, følg meg. Følg meg. Det er dere som skal være med i den lysesagen. Dere skal være verdens lys. Det er dere som skal oppfylle disse ordene om lyset som skal skinne. Og når de hører da disse menneskene står der og vitner, ingen står der og preker høytravende i kløktig uttenkte eventyr og med visdomsovertalende ord. Det var ingen av dem som gjorde det. Men de klødde seg hudet i så stor det. De lærde, sa han, hvor har de fått sin visdom fra? Hvor har de fått det fra? Hvor har de fått den oljen fra? Det er jo det profeten sier her. Hva er det for noe? Hva er den oljen? Hva er det, kan du forklare meg, hva er den oljen? Ja, pris til det her. Hvis det blir tid til, skal vi komme nærmere inn på det. Men det første som profeten Zakarias fikk se, da han våkna av søvnet, det er hva som er Guds menighet. Lysestagen. Han fikk se hva som var Guds menighet. Og det er mange som trenger å våkne opp av den religiøse tornerosesøvnen. Og de har lullet av dadda, ikke bare 100 år, men de har sovet snart 2000 år
helst sin kirkemøtene og konsilenes tid, har de sovet og blitt lullet inn i den religiøse. De har blitt dopet ned av sine religiøse, hva skal vi si, dopinglandere, og så har de duppet av og sovet og sovet og sovet. Og i dette landet som vi bor, som kristendommen kom til Norge i årtusen, var det ikke det? Kom ingen kristendom til Norge i årtusen, er du galt? Ingenting av det som kom gjennom Olav Tryggvars og Norden Hellige hadde noe med åndsoppenbarelse, med gullet som renner seg gjennom en lysestag. Det var egentlig sånn. Men allikevel så får vi jo takke Gud for at det var et, som vi synger i nasjonalsalmen, det er vel du sendte ditt ord til Noregs fjell og jord over landet strømte. Så får vi være takknemlige for det, at det var med å bane og bane og bane inntil vi kom holdt det på å si. Inntil i hvert fall der kom noen som representerer den rene gulloljen som flyter i lysestagen. Det var litt sånn en liten spøk ved siden av, men der kom noen etter hvert som kunne bringe det lyset som ikke kommer av menneskelige anstrengelser. Ja da, priser Herren. Så han sier åpenbaringen 1 og vers 20, jeg skal vise hemmeligheten med de syv stjerner. Johannes ser at denne mannen som han ser beskrevet for seg, som han beskriver i det første kapittelet, Johannes åpenbaring, han står der, og han holder i sin hånd syv stjerner, og han holder syv lysestager. Så sier han, jeg skal vise hemmeligheten med dette, for dette skjønner ikke du, Johannes. Og dette skjønner ingen hva dette er for noe. Menigheten, det er Guds hemmelighet. Menigheten er Guds hemmelighet. Det sier jo ikke kolosser, men så sier det Guds hemmelighet som er menigheten. Det er Guds hemmelighet. Den var skjult. Den var skjult fra evige tider. Paulus sier at det var han gitt å presentere åpenbare hva som var lysestaken, hva som var Guds hemmelighet, menigheten. Han sier det i Efeserbrevet 5 også. Jeg bruker å lese den via brudepar. Og de hadde blitt en god del av. Så sier jeg det som er fra Efeserbrevet 5, at liksom Kristus elsket menigheten og ga seg selv for den. Så sier han denne hemmelighet, at som mannen elsker sin hustru og fører og varmer henne. Så sier han, denne hemmelighet er stor. Hva er det som er så stort med det, at en mann fører og varmer sin hustru? Det er jo ikke noe hemmelighet. Det foregår overalt. I et hvert normalt opprettet hjem. Men han sier hemmeligheten er som Kristus gjør med menigheten. Forstår du? Denne hemmeligheten er stor. Jeg tenker på Kristus og menigheten. Det er den hemmeligheten som er stor. At det er to stykker som har funnet hverandre. Det er jo mange typer kjærligheter. Nå er jeg fristet til å hoppe av sporet her. Men det er jo mange slags kjærlighet. Og du er født med en kjærlighet som dreier seg om kjærlighet til far og mor. Og så til dine søsken. Det er en naturlig kjærlighet som er knyttet til blodsbånd. Så er du glad i din familie, det er blodsbånd. Men så blir du stående så for en kjærlighet som ikke er knyttet til noe av det, men som blir knyttet til et vilt fremmede menneske. Som du plutselig fatter kjærlighet til. Og så er det med Jesus. Det er ikke et kjødelig bånd, men det er denne hemmeligheten med en kjærlighet. Ikke sant? Med en evig kjærlighet. Så grip på ditt hjerte den evige kjærligheten. Og så kjenner du, jeg blir trolovet med en mann for å fremstille en ren jomfru for Kristus. Det er ikke tiltrekning av kjødelige menneskelige ting, men det er en helt annen type kjærlighet. Nå kommer det. Så han sier her, de syv stjerner, jeg skal vise deg hemmeligheten, de syv stjerner er engler for de syv menighetene. Engler, det er jo det som jeg har vært inne på mange ganger som grunnteksten, som ordet sier at det er angelos, det er altså budbringere, det er ikke noen flyvende engler og serafer og kiruber, men det er budbringerne som Gud har sendt til sin menighet. Har ikke sendt engler til å forkynne menigheten? Nei, det står jo det, at det var ikke noen engler han la denne tjenesten. Hvorfor kan ikke engler komme her og preke for oss? Hvorfor kan ikke engler vinne mennesker for Gud? Selvsagt kan ikke de, for de har jo ikke opplevd frelse selv lenger. De har aldri vært ute i synden. Når Jesus døde på Golgata, så døde han ikke for englene. Jeg døde ikke for de fallende englene. Nei, der står engler tar han seg ikke av, men Abraham setter han seg. Så han døde for de som var utvalgt for evighet. Pris du her. Men så er det at han sier at det er altså en hemmelighet.
Ja, är Guds menighet en hemlighet? Ja, det är det. Är Guds menighet en hemlighet? Eller finns det hemligheten med menigheterna? Det som är mina menigheter. Det som är lysestag menigheter. Ja, men det kan vi ju bara läsa i aviser, för de aviserar ju aviser hver dag, och långt ifrån. Det är en hel masse religiösa klubbar och föreningar som aviserar. Jag säger inte att det är inte menigheter som kan sätta in en annons. Men förstår du, det är inte på den menighet, det är inte på den måten Guds menighet är känt. Att det är något som allemans säger, en slags allemans eje, en slags, du vet, jag tror på den heliga ånden, en helig allmindlig kirke. Det är akkurat motsatt, jag tror på den heliga ånden, en helig ualminnelig kirke. Men det er fordi at dette ordet alminnelig er oversatt fra det latinske ordet katolsk. For da katolikkene sier den tredje trosbekjennelse, så sier de at tro på den hellige ånd en hellig katolsk kirke. Altså en allmenn, noe som gjelder alle mennesker. Ja, da er det ikke mye av hemmeligheten. Hemmeligheten, det er noe som åpenbares. Det er noe som er skjult. Og det er noe som blir åpenbart. Når Gud føder et menneske på ny, så åpenbarer han hvor denne menneskes ånd er hjemme. Hvor de åndelige fedrene og møterne er. Derfor sier han, hvem er de sendebudene? Ikke de verdenskjente predikantene, må ikke stå på TV-stasjonene for å se hvem de er. Der er det ikke mye hemmelighet og hvem som opererer. Men skal du finne de som er virkelig Guds sendebud i vår tid, så må du be Gud åpenbare det. Må be Gud åpenbare hvem er det. For det var det han sier i hvert fall her til Johannes i åpenbaringen. Så er det at han ser at denne lysesagen, den hadde ett oljekar på toppen. Det var ikke sju oljekar, men alle de syv menighetstidene, og i det gamle testamentet alle de syv armene på lysesagen. Lysesagen som stod midt i, også de seks armene, tre på hver side, de fikk tilførsel av den samme type olje. Det var ikke sånn at det var en type salvelse for den ene tiden, og en for den andre. Gjennom hele det gamle testamentet hadde de kun en menighet som var Guds menighet. Det var ingen som kunne bryte ut og si, vi vil danne en Guds menighet på jorden, som ikke har noe med Moses, og som ikke har noe med profeten, og ikke har noe med de 39 bøkene i gamle testamentet gjør, eller i hvert fall så tolker vi alle disse på en annen måte. Det var ikke rom for det. Det var ett oljekar, og de fløyt ut til alle de syv armene. Ja. I det nye testamentet så finner vi det samme, at det var ett oljekar, ikke sant? Ett oljekar. Så alle de syv menighetene, alle de syv lysestagene, som vi finner da delt opp i syv menigheter, og syv menighetstider, til dels, også det, så er det den samme oljereservaret. Samme oljen. Det er ikke et evangelium i et kar, og et i et annet, et, og en lærer i det ene, og en annen lærer i det andre, og en organisasjon i det ene, og en frimenig i det andre. Det er ikke noe slikt. Og der har vi oljekar som metodistene får olja fra, her er den som lutheranene, her er den som adventistene, og her er isteropister, av alle slags som får hver sin oljetilførsel. Alt kommer fra den samme. Fra det samme. Så gjelder det da å vise, at Herren viser det, hvilken menighet er det som får oljetilførselen ifra det ene oljekaret. Ja da, du vet, når du leser, så står det at lysestagen var av rent gull. Det var rent gull. Vi skulle ha tatt tid til å lese av disse tingene. Men det var det at rent gull, hvordan fremkommer det? Det fremkommer i en raffineringsprosess. Gjør ikke det? Det fremkommer i en reduseringsprosess. Så om du har noe stort, når det rene gullet til syvende og sist er det, så er kvantiteten minka, og kvaliteten øka. Ja. Og det er sånn som det er. Og i denne desperate, vekkelsesøkende tid, hvor man må ha så mye som mulig inn i kirkene, og man lokker dem med noe musikk som ikke ligner grisen, og sang som ikke hører hjemme noe sted, man holder på med sine underholdningsprogrammer. Jeg er klar over at dette går ut til hundrevis av mennesker som kanskje sitter midt oppi med begge bena midt oppi bare. Men jeg sier det likevel. Det er ikke på den måten at Gud fører mennesker inn i sin menighet. Det er ikke det som skal det er ikke det som skal danne lysestagen, at en forøkelsesprosess med vekkelser over alt mulig må være med for å få så stor en lysestag som mulig. Når du leser om lysestagen i Bibelen, så er det et resultat av at både den enkelte
som skal være i Guds menighet, og menigheten selv, må finne seg i en reduseringsprosess. Det må finne seg en prosess å kaste skovlen der stukket ned i kornet og kaste opp i lufta, og Helligåndens vind blåser agnene vekk. Og når det lander igjen i haugen, det som er ekte korn, og som har kornets tyngde, ordets seds tyngde i seg, så er haugen blitt mindre enn da de hadde fellesmøte med agnene. Forstår du? Det er mindre. Det som står der i Malakias, hvor det står henne her, om jeg bare slår Malakias for det, der står det om Herren, Jesus, Herren, i det tredje kapitlet så står det, se, jeg sender mitt bud, han skulle det vei på mitt åsyn, det var jo det på Johannes. For brått skal han komme til sitt tempel. Hvem var det som kom brått til sitt tempel? Det var Jesus. Ja. Brått skal han komme til sitt tempel, han som dere søker. Plutselig så var han i tempelet. Og Zakarias identifiserte han. Ja. I den gamle Zakarias, var det han heter? Jo. Zakarias, han og Anna Fanus, at de var der. Og Zakarias identifiserte han. Mine øyne, sa han, har sett Yeshua, din frelse. Ikke din frelse. Som om han var en annen person enn Herren. Mine øyne har sett din frelse. Når jeg ser på ham, så er det Jehova som er i frelseutgave. Og hva skal han gjøre da? Han sier i det tredje verset, han sier det andre, han er en smelters ild, som en smelters ild, og som tvetters ut. Han skal sitte og smelte og rense sølvet, og han skal rense Levis barn og gjøre dem rene som gull og sølv. Ser du? Altså det som han sier her, at det er en smeltingsprosess, en renselseprosess. Ja, er det noe sånn stressende at nå må dere bare ristes til dere blir hellige? Det er en langsom prosess. Han skal sitte. Og du skal sitte. Ikke sant? Sitte der, og så tar jeg imot renselsen ifra ham. En menighet som ikke bare taler om menighetsvekst, menighetsvekst for enhver pris, men som kanskje også taler om menighetsreduksjon med hentyd til antall. Men som taler om menighetsvekst i forhold til verdien av det som det er. Dette gull, denne oljen, den kom igjennom gullrenner. Den kom igjennom gullrenner. Alt er gull. Alt er gull. Han tillater ikke noen å forsyne sin lysestage som ikke er renset, som ikke er gull. Han vil ikke ha noen grumsete greier til å formidle oljen og kraften og salvelsen til sin menighet. Men han vil ha en kanal som ikke tæres av rust og elde, men som er like intakt gjennom alle de tusen år. Og hva må det ha skje? Det må skje det som skjer. At mens Judas, som er det siste brevet før Johannes åpenbaring, han skriver, jeg gjorde med all flid. Jeg dyppet fjærpennen i blekkhuset og satte meg ned for pergamentrullen til å begynne å skrive. Jeg gjorde med all flid til å skrive til dere om vår felles frelse. Plutselig så kom det over meg at det er noe som er kommet inn i menigheten som har angrepet den tro som en gang for alle ble overgitt i henne. Derfor så måtte jeg sette meg ned og skrive til dere med formaning om å stride for det som er menighetens oppgave. Det var et lys for sannheten. Derfor sier han at det er kommet inn i mennesker i menigheten som er skamflekker ved deres agapemåltid. De er skamflekkene ved deres kjærlighetsmåltid. Og så nevner de ting etter ting etter ting etter ting. Og de som er interessert i det kan høre min 6-7 timers undervisning om hva disse skamflekkene er. Så sier han, disse må ut. Disse må vekk fra menigheten. Vi kan ikke ha menighet med skamflekker. Da vil de bare kaste skygge over menighetens gudgitte oppgave. Du vet, Johannes han skriver, og det er jo selvsagt et ord som man kan bruke i tide, men også i utide, så la meg endelig ikke bruke det i utide, formelfullt. Men han sier, disse, de var iblant oss, men de var ikke av oss. Men det skulle bli åpenbart at ikke alle som er iblant oss er av oss. Derfor så måtte de ut, altså. For de var iblant oss, men de var ikke av oss. En ulv i fåreklær kan jo også se ut som du er en sau i fåreklær. Ja, ja. Du har
vært på religiøs butikk og kjøpte en karnevalsdrakt eller et eller annet som ser ut som en sau. Men under sauen så er det altså en ulvenatur. Disse må ut. Og det er jo det som Bibelen taler om. De er skam. De er skamflekk. Uten blygsel, sier han. Hold de gildene der. Uten blygsel møter de opp til de mest intime menighetsmøter, hvor du deler Jesu legem og blod og deler med hverandre, med alle dem som har del i Golgata. Altså, uten blygsel. De er så frekke som noen kan være. Og så sier han, de er jo ikke skam i livet. Men de sniker seg inn midt i en apostolisk menighet, som den Judas skriver til. Sniker seg inn. Ja da, ja da. Så skamflekkene, de må bort. For kanalene som skal bringe olje og lys til lysdagen, bringe oljen til det lyset som lyser. De må bare være åpne for den hellige ånds åpenbarelse, tror du ikke? Bare for den hellige ånds åpenbarelse. Ingen kirketeorier kan flyte gjennom de røyre. Ingen jeg vil lære. Og vi leser, hva sier Luther til dette? Jeg bryr meg en god dag i hva Luther sier til noe som helst. Forstår du? Hva sier våre kirkefedre til dette? Hva mener de om de om dette? Det som er spørsmålet her, er du åpen for hva ånden sier til menigheten? Hva ånden sier til menigheten? Hva som formidles gjennom ånden? Vet du, Paulus han sier, for at Guds herlighet i Jesu Kristi åsyn skulle stå det fremfor oss. Guds herlighet skulle stå det fremfor oss. At kraften til det som stråler frem ifra vår forkynnelse, våre bønner, våre nådegaver, det må være kraften ifra Jesu Kristi herlighet. Vi, sier han, har sagt oss løs fra alle skamlige snikveier, heller ikke forfalsker vi Guds ord, men ved å kunne gjøre sannheten, anbefaler vi oss for alle menneskers åsyn. Er da vårt evangelium skjult? Ja, da er det skjult for de som ikke kan se noen ting. Da er det skjult for de som går fortalt. Da er det skjult for de som er blinde. Så sånn er det han sier. Så du vet Jesus, når Jesus står foran selveste Pontius Pilatus, så, og Jesus, han sier til Jesus, er du konge? Så sier Jesus, ja, jeg er det. Og du sier det jo. Du sier hva jeg er konge. Så sier han, han sier, hvis mitt rike hadde vært av denne verden, så hadde mine tjenere stritt for meg. Da hadde jeg hatt noen slags kristelige partier, folkepartier, eller noe annet, de kristne, som hadde stritt for mine politiske interesser, og drevet lobbypolitikk på Stortinget for å fremme menighetens interesse. Altså, hadde mitt rike vært av denne verden, så hadde mine tjenere stritt for meg. Men det er bare sikkert at mitt rike er ikke av denne verden. Det er et annet, det hører da. Paulus sier, vårt rike er i himmelen, og derfra venter vi også på Herre Jesus Kristus. Så Jesus sier at, sier du at jeg er konge? Jeg er konge, sier han. Jeg er dertil født, og dertil kommet til verden, at jeg skal vitne om sannheten. Og de som er av sannheten, de hører min røst. Ja. De som er av sannheten. Og det er det som er lysestagens oppgave. Ja. Hvilken oppgave har menighet? Er det noen betydningsfull oppgave vi har, vi som sitter her? Og alle de andre tusen som hører til Guds menighet her og der? Glad for det er ikke begrenset til å være folk i Nardus, men Herren har sitt folk her og der. Ja. Og etter hvert så vil vi se en god del av dem. Etter hvert som mørket dekker jorden og mulen dekker folkene, så vil de som elsker lyset komme til lyset. Det tror jeg. Men er det noen betydning? Har det noen betydning dette med menigheten? Ja. Du vet, Paulus sier når han taler om Jesu komme og antikristens inntreden, så sier han at når det som holder igjen ryddes av veien. Men den har en oppgave å holde igjen. Og det vil merkes når de som holder igjen er borte. Ja. Det er noen som holder igjen på utviklingen. Det er noen som er bremser. Bremser når du går den veien nedover, skråplanet. Jeg tror jeg bare kommer i høyde noen andre som var bremser, men de var bremser på en feil måte. Og det er kanskje noen av de menighetene også. Her og der, kirkene. Vi trenger ikke det. Men jeg tror det var Levi Pretus som skriver det i sin bok om
vad det heter för något, men brytningstid och säger och något. Alltså, så han skriver, som ung evangelist så kom jag, det var väckelse och liv och han präkade, vet du, med glöd och varme. Så säger han, så satt det någon surpoppa där i svarte dress och vit skjorta och de satt där och så på mig. Jag hörde inte ett knust ifrån dem. Menigheten priste Gud, och, men de var han sa, jag spurte dem, vad är, vilken uppgave har ni i Guds församling? Vilken uppgave har dere? Vi är bremsare. Vi är bremsare, som att bremsa sådana vilde predikanter som dig då, underförstått. Vi är bremsare. Så han, då svarade jag dem, vägen åt himlen går uppåt, och uppåt trängs ingen bremsare. Så det är det för sant. Men när du går ned över den gamla vägen så trängs det någon som kan hålla igen. Ser du en liten tyst, där vill du bestämma som en dust och tyst i vår tid, som heter Noah. Som håller på med något som är så utenom all religiös folkesikt och bygger den svära kyrka som en 42 tons tankskip i tre etager. Han håller på och håller på. Ja, ja, det är ju artigt att se på det nu. Men har du någon betydning du då? Ja, det är väl där märken och arken är färdig. Ja. Da vil jeg merke hvilken betydning jeg hadde. Det så ikke ut som jeg hadde noen betydning når jeg holdt på med dette meningsløse byggverket mitt, som skulle frelse en liten mikroskopisk menighet på 8 stykker. Blant 300 millioner mennesker som levde på jord på den tiden, ifølge de som studerer den slags, så vet du som heter demografiske beregninger av folkemengden? Kan du bare slå opp selv på Wikipedia, så ser du hvor mange var levde på jobb på den tiden, så er det jo selvsagt gjetninger. Men det var en masse mennesker, men av den veldige mengden, så sa Gud, du skal kun bygge en menighet som det er rom til 8 mennesker. Ikke noe mer. 8 stoler vi spiser på, 8 senger i soveren. 8. Ja, men skal vi ikke stå der som en predikant sa, stod ikke Noah der ute i døra, rett før nå alt, og ropte, nå må dere komme inn, for nå er det rett før, nå må dere skynde dere å komme inn. Tusen år stod og hørte på det, men ingen kom. Jeg selvsagt gjorde ikke det. Ingen kan komme til meg, sa han uten fader og dragebarn. Det er Guds verk. Fredsen hører Herren til. Så gal kan man bli. Det, vet du, Bibelen taler om fra Johannes dager, og inntil nå trenger man som makt inn i Guds rik, og de som trenger seg inn i det, de river det til seg. Vi er en lysestage. Vi er en lysestage. Er du klar over din stilling som lysestage? Ja da, vi, en lysestage provoserer. Hvis det er noe mørket irriterer seg over, så er det en lysestage. Hvis det er noe som mørkets gjerninger irriterer seg over, så er det en lysestage. En tjuv og en kjeltring, det er så de som stjeler, altså de som drikker seg drukken, er jo drukken om natten, ikke sånn så. Og de som stjeler, de er ute på sin skumle ferd om natten. I ly av mørket. De hater lyset. De som har løgnen, de tåler jo ikke lyset fra sannhetens lysestang. Så de hater jo hvis en forkynner kommer med noe sånn, som bringer lys over at de lever i mørket. Det er jo klart det. Men den første menighet, den var provoserende. Det var en provocerende menighet. Ja, vi må tilbake til den første tiden. Ja, visst. Jo, visst. Jo, visst. Hva var det for noe? Det var en gjeng med provokatører som var mer i kasjotta enn de var i fri. De var mer forfulgt av de religiøse lederskap i den religiøse verden som kunne det hele og hadde sine katekismer. Det var, de ble fiendene. Ja. Disse som oppvigler hele verden er kommet hit, sant? Så sånn var det med dem, og derfor er menigheten en provokatør i tiden. Det er vi som har sannheten og liv og kraften, menigheten vi er lysstager. De sannheter som vi har, jeg tenker på et vers som er notert med her i 1. Korintherbrev 7, og vers 29-31. Der står det 9 ganger innenfor dette at Jesus kommer. Så står det de som da. Innenfor dette, at vi lever i avslutningen av tiden. 9 ganger sier han de som, og nå skal jeg lese de gangene våre. Han sier, men det sier jeg dere, brødre. Tiden er kort.
så heretter. Nå må dere vise at nå det ikke tid til å kaste bort tiden på alle mulige ting. Nå må dere konsentrere dere om det som menighetens oppgave. Er det sant? Menighetens oppgave. Ikke være formann i bygdas kulturkomitee. Men det å være engasjert i det som menigheten skal være engasjert i, som en lysdager. Men han sier, la meg ikke avbryte meg selv noe mer med det. Han sier, dette sier dere, brødre, tiden kort, så heretter skal de som har hustru, være som de som ingen har. De som gråter, skal være de som ikke gråter. Og de som gleder seg, som de som ikke gleder seg. Og de som kjøper, som de som ikke eier noe. Og de som bruker verden, som de som ikke bruker verden. For denne verdens skikkelse forgår. 10 ganger tror jeg det er, som han nevner her, de som. De som, de som. Vi må altså være noen som de som. Som til synlandet går imot all fornuft. Hør, her er det ikke tid til å være gift. Ja, men du må da være gift. Du kan ikke sille deg for kjæringer, fordi Jesus kommer snart. Nei, men du må prioritere noe mer enn det andre prioriterer. Du må ha nye verdimåler. Han sier at de som gleder seg, de som gråter, kan ikke kaste bort tida på å gråte for hver minste ting. Du skal være som de som ikke gråter. Du må konsentrere seg om at nå kommer snart Jesus. Kan ikke bare sitte ned og tute over verdens stilling og hva skal du si, og budsjettfremlegginger i Stortinget som vi hørte i dag. Jeg tror ikke jeg selv gråter over det om du får mer eller mindre på lønninger. Det har lite å si. Han sier tiden her etter, den er kort. Tiden her etter kort. Ja, de som kjøper, som de som ikke eier noen. Han sier, jeg har holdt den preken over det, så hvis du er interessert, kan du få det. De som bruker verden, som de som ikke bruker. Skal vi ikke bruke verden? Jo, men det skal være sånn som de som ikke bruker. At det ikke er det som opptar din oppmerksomhet. Visst må vi gå og kjøpe matvarer og klær, og vi må skaffe de ting som vi må som andre mennesker. Men det er ikke det som skal, det er ikke det som man sier til Noah, eller på Noahs tid. De kjøpte, de solgte, de tok til ekte og ga til ekte. De planta, de vanna. Altså, de holdt på med alle verdens ting. De hadde bare en horisontal kontakt. Den vertikale hadde ikke noen kontakt med Gud. Men de var opptatt med å kjøpe og selge og plante og bruke og vanne ting og alt dette. Og gift, og så finne en utkjæring av det. Altså, alt det. Det var det vi holdt på. Ingen kontakt opp, bare kontakt på siden. Ja. Nok om det. Så ingenting må gå foran. Ingen skjeppe å skjule lyset. Hva er det som distraherer å skjule lyset? Hva er det som distraherer deg og meg da? Og som kan skjule lyset, hva er det for noe? Jeg har et par skrifter til å lese det. Markus 4:21, han sa til dem, kommer vel lyset inn for å settes under en skjeppe eller under en seng? Kommer det ikke for å settes i staken? Og i Lukas 11:33 sier han, ingen som tenner et lys setter det i kjelleren eller under en skjeppe. Ja, hva betyr det? At når du har et lys, så sier han, så må du jo ikke sette det under senga. Hva betyr det? Det betyr altså at du tar mer hensyn til at jeg er så trøtt og hjemme og legger meg, enn å lade lys. Altså, du kan si, din trøtte stilling, din forsløva stilling, blir som noe som kleder lyset, eller hva skal du si, som hindrer lyset i oss inne. Vi må være våken. Det er jo det hele tiden Bibelen er. Vær våken, vær våken. Han sier, du må ikke sette under senga. Du må ikke ha sånn en sovende mening, ikke sånn soveprogram og sånn sovesanger og sånn soveandakter. Du bare lytter på andakten på morgenen på radioen, så får du sånn en søvnpille som har lyst til å gå og legge det. Det er ikke sånn han sier, det skal ikke settes som en seng. Og så sier han nummer 2, det skal ikke settes i kjelleren. Hva er kjelleren for noe? Jeg slår opp det ordet i grunnteksten her på morgenen i dag, eller på ettermiddag i dag. Kjelleren, grunntekstordet, det betyr at du setter det på et hemmelig sted, et privat skjulested. Altså at ditt privatliv er sånn at du skjuler lyset ifra han. Du skjuler det. Under en skjeppe. Hva er en skjeppe for noe? Skjeppe. Ja, da tror vi at det er sånn en vanlig lampeskjerm på en eller annen måte, så vi har
Jo, du kan. Det er jo en skjerm da. Det er som en skjeppe. Det er det hebraiske ordet for et hulmål. Hulmål som ble brukt i handel. Skjeppe, det var symbolet for handel. Det var sånn som en liter eller en tønne. Eller, altså, det var en skjeppe. Det, sa det ikke de gamle Norge også en skjeppe med et eller annet? Det er jo et gammelt ord da. Det er et hulmål. Så du må ikke ha et lys som lyset kveles under din business. Altså under din forretningsførsel, under det du driver med, så skjules evangeliets lys. Det er å si, vi er en lysesage, det er det jeg holder på å preke litt om. Det er det som vi holder på her. Ja, så, du vet han sier til menigheten, første menighet er, som er Efesus, i åpenbaring, så sier han, hvis det ikke du omvender det, og kommer tilbake til sånn som det var i begynnelsen, og den første kjærlighet, da det brant i hjertet. Ja. Ikke sant? Når du kom på møte, for du hadde sånn en kjærlighet til ordet, men ikke bare du, men til vennene i menigheten. Du følte, jeg hører hjemme sammen med dem. Vi har brødre her, vi har mennesker som kommer langveis fra. Ikke det flott? Det er fordi at det brenner den første kjærlighet. Da sier det. Så hvert så kjølner den første kjærlighet, og så blir det mer et fornuftsekteskap. Og det er jo godt at ikke ekteskapet er basert på den første forelskelse, men han sier du har forlatt din første kjærlighet, ikke forelskelse, første kjærlighet. Ja. Så ble det for langt, og så ble det for dårlig vær, og så ble det noe galt med bilen, og så ble det ditt, og så ble det galt. Så i grunnen så er det ikke det. Det er bare vi karrierer noen skyldninger, for det der er kommet en ting inn som ødelegger kjærlighetslivet. Ja. Jeg elsker det, sa han til kjæresten sin. Jeg elsker å møte deg, så jeg kommer, enten det regner, eller snur, eller stormer, eller hva det er, så kommer jeg ikke. Så det, eller, hva som en kommer på, så kommer jeg i morgen på det avtatte møtestedet, men ikke hvis det regner. Altså, da er det begynt å bli litt kjølning i kjærligheten. Ja. Så her er det sånn at han sier, hvis ikke du kommer tilbake til den første kjærligheten, denne gnistrende, glødende branden, kjærlighet til ordet, kjærlighet til forkynnelsen. Så sier han, da vil jeg komme og flytte lysesagen. Da vil jeg bare flytte lysesagen. Ja, så flytter han den, ikke sant? Hvis du skal tenke sånn da, eller, nå skal jeg ikke presse teksten, men hvis du flytter den da, fra den første lysesagen som var i Efesus, som var den menigheten som Paulus, de opprinnelige apostoliske første menigheten sin, alt dette er jo preket om, igjen og igjen og i detaljer, men bare ta det ganske fort og gjent, hvis du tar den første menigheten, så ble lysesagen flyttet til den andre, som var Smyrna. Og derfor ble den flyttet videre til Pergamon, ikke sant? Så ble den flyttet videre til Thyatira, så ble den flyttet videre til Sardes, videre til Philadelphia, og som så var til Laodikea. Det ble flyttet. Jeg kommer over, vi flytter lysdagen. Hvilken tid lever vi? Vi lever i Laodikea-tid. Ja, hvor skal han flytte lysdagen da? Det er ikke noe lysdag å flytte. Det er ikke noe sted å flytte. Så hvis han skal ha en lysdag, så må den fungere blant oss. Det kommer ikke noe etter dette. Hvis vi lever i den siste menigheten, så er det ikke noen alternativer. Men vi må være de som bærer lyset med fra denne lysdagen. Ja da, så han sier jo at den er renset. Det er en menighet som er renset. Ja, men betyr det at alle er så fullkomne i allting? Nei, men alle. Han sier at med ett offer, sier han ikke det i Hebrevet 9, med ett offer har han for alltid gjort den fullkommen som ble helliget. Altså, du helliges i prosessen. Prosessen er at du hele tiden, når du er i prosessen, så er du helig. Jeg har nevnt bildet som er en sånn gammel bilde som er greit å bruke, sånn sett, hvor han hadde, kunstneren, bildehoggeren, hadde hogget ut en flott figur, en kriger som sto der, med hjelm den flotte krigeren sto der, i granitt. Du fikk jo den svære granittsøylen, sånn som Gustav Vigeland fikk i
Frognerparken, ikke sant? Han fikk disse svære granittsteiner, og ut av dem så skapte han alle de figurene som i Frognerhandlingen. Og hele den monolitten, kampen for livet, altså alt dette skapte han jo. Så spurte jeg den bildhoggeren, hvordan fikk du det til å få frem det, å få den figuren, den flotte figuren? Jo, jeg bare, det var ganske enkelt sånn, jeg bare fjernet det som ikke skulle være. Ja. Jeg bare fjernet bare det som ikke skulle være det. Han så figuren inne i blokka. Men han måtte bare hogge vekk det som ikke skulle være det. Og når han hadde fått det vekk, så stod jo figuren der. Og sånn med Herren, han ser deg inn i blokka. Han ser deg hellig inn i blokka. Og så hogger han vekk. Det en prosess. Han skal sitte og renske. Han skal lutre og renske. Som en tvett og slud og en renser silt. Så skal han rense. Så der på lysestagen, der var det tre forskjellige figurer. Der var tre forskjellige bilder på utvikling. Der var knopper. Og der var moden frukt. Ikke sant? Som der står at og jeg tenkte på det som det står at at det var knopper, og det var blomster, og den modne mannfrukt, ikke sant? Det var alle tre stadiene som kan, ja, ungdommen, de nyfreste, er de heldige, kan de være med i lysestagen? Ja, visst. De som bare er knopper, og som ble blomst før de ble moden frukt. Alt sammen var av det rene gullet, av det rene gullet. De representerte det rene gullet. Så vi representerer lyset. Jeg håper vi gjør det. Lysestagen i det Nye Testamentet, den kom til sin effekt og viste hva den var for noe, og hvilken natur den hadde. Da ilden falt på pinsedag, husker du? Da ilden falt på pinsedag, så er det at der kom denne ifra himmelen. Ja. Vet du, Jesus stod der, kom opp av Jordan, og hadde blitt dukket under og innviet. Han var ikke blitt døpt, sånn som folk sier at Jesus ble døpt, så vil man bli døpt fordi Jesus ble døpt. Han ble aldri døpt. Han ble aldri døpt, men han ble dukket under i vann. Baptismo, som betyr å senke noe ned i en væske. Så ble han tatt opp igjen. Og gjennom det så ble han innviet til ypperstprest. Fra da avstod det, begynte han sin tjeneste, og hans tjeneste, det var ypperstprest. Han begynte ikke langt ned i graden og avanserte til han til syvende og sist kunne kalle seg ypperste av presten. Han var den ypperste fra første stund. Det var hans eneste. Og for å bli ypperstprest, så måtte du tvettes i vann, bades. Og så nummer to, du måtte salves med olje. Og det var det som han sier, etter han var tvettet i Jordan, så det Herrens ånd over med det, for det han har salvet med. Og her har du altså på pinsdag, at akkurat som ånden kom ned som en due, over Jesus ut på Jordans bredd, så kom ilden over den enkelte. Der kom ikke du nedover hver og en av dem. Det var den siste teofane åpenbarelse som du finner. Det som kom ned, det var en tunge liksom av ild som delte seg. Et oljekar, en ild. Plutselig så spaltes den opp i 120. Og så kommer det ildtunge over hver enkelt. Ja. Så det er veldig bra at hver av dem, hver av de 120, representerte ilden, ånden, kraften, lysestagen, hver på sin måte. Hver på sin måte. Og det er veldig bra at, at vi har det hver på sin måte. Vi er lys og salt, vi er lys i lysestagen. Men Bibelen sier at det er forskjell på nådegaver. Ånden er den samme. Hver og en har forskjellig tjeneste for andre. Det er forskjell på nådegaver, men ånden er den samme. Ja. Ikke alle gjør det, og ikke alle gjør det. Noen gir det til noen, og det til noen, og det til noen, men ikke alt til hver. Og så sier han, det er forskjell på tjeneste. Ikke sant? Men Herren er den samme. Ja. Forskjell på kraftige virkninger, men Gud er den samme. Altså, det er det ene karet, men det ut det utskiller til forskjellige tjenester. Og det er veldig viktig. Du vet, i Rombrevet 12 og vers 1, så står det at vi må fremstille vårt legeme som et levende Gud
velbehagelig å få deg vår åndelige til Guds tjeneste. Det vår Guds tjeneste. Fremstil oss. Hallo, her er jeg. Hva vil du bruke meg til? Så står det at ingen må tenke høyere om seg selv enn han bør tenke. Her kommer mannen med alle nådegavene. Her kommer mannen som både apostel, profet, evangelist, teolog. Han har alt mulig. Han sier ingen må tenke høyere om seg selv enn han bør tenke, men tenke slik at han tenker sindig. Alt dette som Gud har tilmålt enhver hans mål av tro. Og det veldig viktig at vi får det. Ja. Det to feil som godt kan være i den forsamlingen vi har i kveld. To feil ved troende. Det ene, at du tenker for lite om deg selv. Og det andre, at du tenker for mye om deg selv. For mye og for lite, sier allting ut, det er noen som sier. Men det gjelder at vi tenker sindig. Så vi ikke tenker for lite om oss selv. Nei, du god i Gud, altså. Jeg kan ikke bruke stort. Nei, Gud i himmelen, gå til noen andre. Du kan ikke bruke meg. Det andre, kom her. Her er du mann. Ja. Ja, du og du. Det er veldig fint for dem som vil stille seg til disposisjon. Jeg husker da jeg var i Bethesda-menigheten i Stavanger, og vi hadde møter der, og barnebarn til Birger Johansen, husker du Birger Johansen, vår kjære broder. Han hadde et barnebarn med seg, og han var så begeistret for å være på møtene hvor jeg var. Men han var jo bare en liten sprett sånn på kanskje 7-8-9 år, så var det 7-8 år. Så han, etter møtet, jeg var så svett at det rant av meg, jeg hadde preket fullt av folk, og så kommer han opp, så sier han Terkelsen, har du bruk for en trommeslager? Ja. Så sier han, her er mannen. Ja. Her leder det mange ganger. Han vil i hvert fall være med på sin måte. Ja. Så han sa, her er mannen. Og det kan du si, her har du bruk for noen. Her er mannen, jeg vil gjerne være til bruk for deg. Pris det her. Nei, men nå er tiden gått i fars her i kveld. Og vi er i den syvende lysesagens tid. Vi er i den siste tid. Og han sier, hør hva ånden sier til meg. Så hvis det vi tror at vi er den siste lysesagetid, så får vi høre den siste budskap. Den som har øret. Er det noen endetid som har øret? Det er noen ganske få. Månne vil finne troen. Månne vil finne åpne ører. Når jeg kommer. Men de som har øret, sier han, de hører ånden, sier til menigheten. Jeg vet ikke om vi skal... Jeg tenkte, neida, men vi kunne komme inn på det med oljetrærne og hoppe ut på det værende oljen. Men nå har vi vært inne på en del av disse tingene, så kanskje vi bare skal si at med dette, jeg kunne godt ha lyst til å komme inn på veldig mange av de ting som er det. Kanskje vi skal ta en gang til og komme inn på litt av de bildene som vi finner i det levitiske presteskap og den lysesagen som de hadde, og som er... Selvsagt ikke det at nå har Gud kommet noen nye ideer. Det er bare det at nå er han kommet med virkeligheten av skyggebildene. Så at vi får med oss den siden, så får vi se. Amen. Takk skal du ha.